Da er vi her igjen. Morten Kjønsberg. Søndag spiller du din 255. kamp for Stabæk. Og med det så du på toppen av listen over spillere i Stabæk når det gjelder antall tippeliga-kamper. Hva tenker du, gjør du deg selv rundt det? Jeg får holde meg for beina helt frem til søndag. Det litt artig, jeg synes det kan... Hvis man... Ja, jeg må være stolt, litt stolt av det. Være oppe der med Jon Knudsen og Tommy Stenersen og de andre Stabæk-legendene. Så ja, litt stas her. Morten, debuten den kom i oktober 2002. I dag står vi her 14 år senere. Hva det som har holdt deg gående? Hva det som får deg opp av senga hver morgen og som gjør at det så gøy å gå på trening og spille kamper? Ja, jeg har jo alltid trives godt i Stabæk. Det et godt miljø. Fine folk i og rundt klubben. Fine supportere. Og så det jo liksom her jeg kommer fra også. Så jeg har det bra og har hatt det bra her. Så litt av en kamp da å markere dette jubileet på hjemme mot Rosenborg, fullsatt Nadderud. Ser du frem til søndagen? Ja, ikke nødvendigvis fordi det noen sånn rekordkamp, men fordi det fotballkamp i tippeligaen, og at Rosenborg kommer på besøk, og at det blir mange folk som kommer og ser på. Så det ser vi frem imot, og så håper jeg, og kanskje tror, jeg tror at vi kan slå Rosenborg. Jeg tror det. Hvordan skal vi klare det? Det får du se på søndag, så møt opp.